Grett att han sitter där. For den på den du har i det, jeg vet den er den. Mens den andre det er bedre nå. God dagen, sier du. Hva kjører du sånn? Nei, mikken står knapt på podiet. Det står på sin plass. Og nummer 2 står knapt på podiet. Fryktelig kan du bygge gir om det her, fordi... Du hører på en, jeg tror den løper av. Nei, men du, ikke? Takk skal du ha. Den är till dig. Jag visste inte hur du vill ha kaffe, men jag tror att du vet att du vill ha. Det är flera medier som ska komma, ska vi vänta i 5 minuter till. Vi har sagt klockan 12, så då tur in. Vi startar stream på det. Vad säger du? Vi startar stream som fast bara 12. Ja. Ingenting. Jeg må sette opp litt her. Ja, altså, jeg tåler med på det, jeg. Altså, ja, har du jeg har kontroll, jeg har med lyd alt. Og, Marius så, ja. Sier han har bra lyd. Han har lyd. Han sitter og spiller. Og jeg flyttet på den, for du... Det mobilen som må prøve litt sånn, og det bare grubbet litt. Dette var jeg som tok på. Men se hvor han ringer til meg, for jeg... Marius, hvis du ringer Marius, så har han kommet opp, så han følger med forskjellet, og har den i bak.
han sitter og hører sendingen. På han lyd og fullt kraft. Ja, men hvor er du nå? Ja, det blir litt for... For det spørs. Ja. Nå fikk jeg lyd. Ja. Greit, fin. Det var ikke jeg som gjorde det. Åja, nei, ikke sant. Det var ikke meg. Nei. Du holder det. Men så kunne jeg hente klokka 12, men vi venter til vi klokka slår 12, før vi åpner. Er det noen som kjører direkte, eller ikke det, eller streamer direkte her, så... Det er veldig precis. Ja, da er klokka 12, og da ønsker jeg velkommen til den pressekonferansen. Dette er en pressekonferanse som Frode har ønsket for å spesielt da, eller primært i lokale medier, det samme som riksmediene fikk tirsdag for nesten, ja, noen par veker siden. Og nå, så vi er veldig glad for at det er så mange kommer, og at det er noen riksmedier som er til stede. Fikk jeg opp at den telefonen skal få lov å ringe. Frode har... Jeg har lyst til å snakke litt, og spesielt om lokale forhold og så videre. Han er veldig glad for å være hjemme igjen. Og så en liten praktisk ting helt i starten. Hvis noen ønsker litt ekstra andre bilder, så er han åpen for at
Dere kan få bli med han. Han har et par avtaler etter pressekonferansen. Blant annet har vi snakket om lederen i menighetsrådet Kirkenes, som fortsatt er leder og skal i menighetsrådet og møte deg litt senere etter pressekonferansen. Og så skal han møte pikene på broen etter det. Og der er dere hjertelig velkommen til å bli med hvis dere vil ha bildet. Kan jeg bare si hvem jeg er? Sølve Stang heter jeg, og jeg er, skal vi kalle det, pressekoordinator, mediekoordinator for Frode. Og det har blitt litt spørsmål om hvorfor han har en egen, sånn, egen kommunikasjonsrådgiver med. Og til det er å si at dette er en sak som har, som er, det er ikke noen kildesak for å si det sånn, det har veldig stor medieoppmerksomhet, og i utgangspunktet så var det advokaten Brynjulf Risene som skulle håndtere det her, men de så at, at det ble alt for stort til å ha både advokattjenestene i forhold til Frode og media, så da ble jeg trekt inn da, til å koordinere og styre media. Så det, da har vi fått et svar på det. Frode, du har kommet hjem til Kirkenes. Endelig. Endelig. Det gjorde du i går. Hvordan har det vært? Ganske spesielt etter å ha vært borte i to år, ikke så... Det er så rart at noen er borte i to år, men det har vært en spesiell hendelse, og det har vært fryktelig mye, folk lokalt her også har vært fryktelig mye opptatt av hva jeg har havnet i. Og det er jo en av årsakene også at jeg ønsket denne pressekonferansen å svare også på en del spørsmål. Men jeg er utrolig glad for å være tilbake der jeg hører hjem, Sørvanger kommune og Kirkenes, hvor jeg har holdt hus siden midten av 70-tallet. Det var så godt å komme av flyet i går og kjenne ordentlig litt sånn skarp luft, finnmarksluft, minusgrader og litt snø i lufta og litt sno. Og det var liksom, jeg følte virkelig jeg kom hjem. Og så har jeg treffet mitt vanlige miljø, resten av familie og folk i lokalbefolkningen. Mens jeg så til det fortofengselet i to år så har jeg vært... ganske isolert. Det er jo en institusjon for isolasjon og etterforskning. Lite tilgang på media, selv om jeg har vært litt heldig. Litt spesiell sak. Annenhver uke så har jeg besøk fra ambassaden i Moskva, og de har oppdatert meg på generell mediebilde i Norge og verden. Ikke noe om saken, så... Men både min russiske advokat, Ilja Novikov, og representanter fra FSB har jo ved spesielle hendelser informert meg hva som har vært rørt sammenhengende saken min i norsk media. Men så har jeg vært klar over at det har vært litt interesse for Frode Berg i media. Men når jeg kommer hjem til Norge, spesielt siste uka i Oslo, og den stabelen med aviser som Manita, vi er gift med, har lagret noe i to år, så ser jeg at det er en helt annen verden når det gjelder mediedekning. Merket bare å gå rundt i gataen i Oslo sentrum, hvor jeg trodde jeg skulle stikke meg bort, men der var det fryktelig mye folk som stoppet meg, og fått mye klemmer, og det er bare positivt, ikke noe negativt. Så er det lokalmiljø her, og det er bare plutselig jeg er glad hjem, og det er akkurat som ventet. Det har jo, jeg legger jo ikke skjult på at jeg har jo registrert at det har vært en del kritiske røster mot hva jeg har kontra forhold til det jeg har jobbet med tidligere, og det jeg står for, og jeg har egentlig holdt på med folk-til-folk-samarbeid siden 1990, og at jeg skulle rote meg opp i det jeg har gjort. Så er jeg klart å svare på spørsmål fra en av både publikum og andre her i Sør-Ranger når det gjelder det. Når det gjelder medie, jeg må si litt mer om mediedekninger, for det har de vært fryktelig opptatt av i Ljubljanka i Moskva. Også lokalmedia, Sør-Ranger Avis og Finnmarken og ja, media generelt her fra Finnmark. Det har hatt flere ekstra møter med både etterforskere og andre fra FSB i Moskva som lurer på hva det her egentlig er, hvor vi har suttet og pratet om mediedekningen som har vært. Men jeg må ha meg litt unnskyld, sånn helsemessig så er jeg fysisk, så er jeg greit, men oppi her så har jeg litt å jobbe med på grunn av de påkjenningene jeg har vært gjennom, så
hvis jeg detter ut litt innimellom, så trenger jeg litt hjelp til å komme i gang. Men jeg hadde, kan bare starte med å si at når jeg krysset grensa til Litauen for litt over to uker siden, så ble jeg tatt imot ganske raskt av personer fra norske stat og fra min advokat, psykolog og lege, som da følte meg døgnet rundt de første uka hvor jeg var på et skjermet sted utenfor Oslo. I utgangspunktet så hadde jeg ikke lyst til det, men for jeg skulle egentlig rett hjem til Kirkenes. Men det ble annerledes. Heldigvis ser jeg, for det trengte, og det ser jeg i dag. Men nå er jeg i hvert fall her hjemme her i Kirkenes. Glad er jeg for det. Du har fått sove i natt i senga di? Ja, men den var fortsatt så våkner jeg klokka 7 om morgenen, så det er ikke noe sånt som liker å stå opp tidlig. Men det er liksom noe som innarbeider fra der jeg kommer, og men det var godt å komme hjem. Det er mitt eget hus. Nå er det egentlig dere som skal få styre temaene, så vi åpner for spørsmål rett og slett, og det, i hvert fall for meg så er det veldig greit å vite hvem dere er forskjellige. Jeg vet noen av mine i Finnmark. Tor Sande i Finnmark. Det ble nevnt innledningsvis at du skal møte en del, blant annet menighetsrådet og pikene på broen. Føler du på noen måte at du har noe å ta igjen i forhold til dem? Føler du at du har dolka dem i ryggen på noen måte, gått bak ryggen deres på noen måte, i forhold til det du faktisk har gjort og er dømt for? Nei, jeg har ikke noe dårlig samvittighet. De trenger forklaring, for det har jo både menighetsrådet og pikene broen har jeg jobbet litt for, og jeg skjønner jo det er en kritikken som har kommet fra noen da, ikke fra menighetsrådet, men fra pikene på broen, og den vet at vi klarer å skvære opp i. For kanskje noen her i Sør-Ranger har vært litt for raskt ut med en bombastisk kritikk av hva jeg har gjort før de har, før jeg kom hjem og fått forsvart eller sagt hva det egentlig det hele går ut på. Det her er jo ikke noe ønskesituasjon for meg eller som har jobbet med folk-til-folk-samarbeid i snart 30 år. Jeg har ikke noe problem det hvis noen sier at jeg er naiv eller gjort noe, så får de bare henge det på mine skuldre. Jeg skal klare å bære det med meg, men vi må heller se på det som hva er årsaken til at jeg havnet i en situasjon her, og vi er jo ikke noe hemmelighet nå at vi har en stor tilstedeværelse av norsk militær etterretning i Øst-Finnmark. Og det, jeg tror det er der vi må begynne å jobbe litt. Har du vært naiv? Nei, jeg mener ikke det. Jeg har ikke det. Det var kanskje vært for snill. Er det NRK? Hvor viktig er det for deg å fortelle din versjon av Det jeg føler at jeg skylder folk her i lokalsamfunnet, eller generelt, og det er jo det som jeg mener er, jeg føler meg lurt på misbrukt av E-tjenesten. Det har jo vært en del av hverdagen min her i Sør-Varanger. Jeg har bodd i samme boligfelt som folk fra E-tjenesten, ikke at jeg kom her til Sør-Varanger, og vært en del av mitt miljø, arbeidsmiljø også, at de skal være, det skulle bare mangle, men når de bruker meg med min bakgrunn og får meg til å gjøre det jeg gjorde, så det har gjort ondt. Og jeg må bare si at jeg har jo hatt et møte med folk fra ledelsen i militær E-tjeneste i Oslo, og andre fra E-tjenesten, så vi, jeg bare si med en gang at vi er ganske forlikt. Dessverre så går jo ikke E-tjenesten ut og beklager noe som helst offentlig eller si noe som helst om det jeg sa nå, men vi har blitt enige. Ja. Hvordan blir det å skal leve i samme lokalsamfunn som dem som på en måte nærmer deg til det? Det er opp til dem. Nå bor jo ikke dem her heller da, men av de andre hjem fra E-tjenesten som bor her i Sør-Ranger, det er ikke noe problem med det, de klarer å unngå, så noen av dem kjenner jeg privat, så jeg ser ikke på det som noe problem.
Ja, Ville Pedersen fra I Finnmark. Det har jo nå etter å komme hjem vært mye så kritisk søkelys på vervinga her I Sørlandet spesielt. Hva du har lyst til å si om akkurat det? Om vervinga? Ja. Eller at de bruker folk, at E-tjenesten har brukt folk fra lokalsamfunnet her til det de har gjort. Det omfanget, jeg har ikke lyst til å si så mye om det akkurat nå, men det synes jeg er jo fryktelig beklagelig. Det burde de jo forstått at det er ødeleggende for det samarbeidet. Kan være ødeleggende. Jeg sier ikke at det ødeleggende. TV 2 først. Ja, Gunnar I TV 2. Gunnar Ingen Hansen. Kan du si noe om hva russerne fortalte deg om deres tilstedeværelse her I Sør-Varanger? Nei, det kan jeg ikke si om enda. Jeg har frivillig gått med på en debrief med Norsk Militær Etterretningstjeneste og PST. Hva opplevd I Moskva I to år, og i samtaler og videre med FSB. Så det, en del av det som opplevd vil nok for alltid bli strengt hemmelig og aldri utoffentlig, I hvert fall ikke fra min munn. Det går mye på personnavn, men også generelt saken. Så, men etter hvert når, så kan det nok komme noe mer. Mitt ønske å føle at det å få ryddet opp I det som har vært I lokalsamfunnet her mot Russland. Hva slags nye samtaler har du hatt med E-tjenesten? Det har jo vært samtaler med en hel uke I Sør-Norge uten at vi har snakket så fryktelig mye sak, men jeg har jo hatt møter med, som sagt, med ledelsen I E-tjenesten og om det som har skjedd, jeg har fått uttrykk meg til dem. Det ikke dem som har sagt så mye til meg. Det jo ikke noe hemmelig, de har vært ganske ydmyk. Ja. Og I morgen så skal du treffe støttegruppa, forstår jeg. Hva blir tema der? Ja, det avtalt med støttegruppa sin leder, Øystein Hansen, at jeg kommer til å være til stede på siste møte deres, hvor de da lukker det, avvikler din gruppa, og så skal vi snakke gjennom litt hva som har vært, og hvordan de har jobbet, og jeg gir litt tilbakemeldinger også, for de har vært fryktelig opptatt av det offiserer fra FSBs kontraetterretning. Aktivitet I gruppa, ikke noe negativt, men jeg har fått sett medieoppslag fra dem på når det har vært demonstrasjonstog til støtte for meg her I Sør-Varanger, og det har vært fryktelig interesse for den aktiviteten. Ja. Hva har støttegruppa betydd for deg? Ja, hva den har betydd? Ja. Det har vært utrolig viktig, for det var jo noe av det første støtten jeg følte. En ting at jeg fikk den russiske advokaten, jeg fikk andre juledag I 2017. Navnet kjente jeg jo. Og gikk også min norske advokat av Brygge Frisnes, som jeg også kjent navnet til. Så. Og I tillegg så hadde jeg en støttegruppa hvor min russiske advokat hele tiden til å begynne med informert meg om aktiviteten, og da forstod jeg at det liksom her det hjelp å få. Det har vært utrolig viktig, ikke bare for meg, men også for familien som har vært igjen, for de har hatt det også selvfølgelig ganske tøft. Så jeg har alt å takke dem, men det mange andre kommer har lyst til å takke også, og kan ta det med det samme. Og det jo spesielt med seg de ansatte ved ambassaden, norske ambassaden I Moskva, som trofast møtte meg annenhver torsdag, klokka 14.30 faktisk. Da hadde vi en halvann times samtale og prat, og fikk lov å ringe hjem etterpå. I tillegg fikk jeg en supplement av matvarer inn på cella fra ambassaden hver 14. dag, som var absolutt nødvendig. I tillegg har jeg hatt en russisk advokat, som ikke har bare vært en jurist eller advokat for meg, men har vært utrolig grei å prate med også, besøkt meg ganske ofte, ofte samtaler. Og ikke minst at jeg hadde støttegruppe og familie og interessene for meg hjemme I Norge. Det var NRK Nora først, eller nei, det var kanskje NTB først. Ja, ja Marius Helgelarsen, NTB. Altså du sier at når du nå skal ut og snakke med folk, så har du, skal du gi dem en god forklaring på hvordan du vikler deg inn I det du vikler deg inn I. Hva det du har tenkt å si til dem? Hva har jeg tenkt å si? Nei. Jeg tenker å prate litt mer om hvordan det Det jo sagt også tidligere til media, hvordan jeg kaller jo ikke engang verving.
slik det her startet her i Sør-Ranger i 2015. Det rett og slett en som person som stort fryktelig på, kjent den, hvis han står for. Og når vedkommende spør meg om å gjøre, jeg vet han jobber i e-tjenesten, han spør meg om jeg kan gjøre den tjeneste neste gang jeg drar til Russland. Det der hadde jeg jo blitt forklart det den gangen var det ikke for, så hadde jeg selvfølgelig ikke rest for dem. De har jo brukt meg som kurier, selv om jeg dømt til Russland for å være spion, men en annen måte de gjør det på borti der. Jeg har aldri mottatt opplysninger, eller truffet av andre personer, eller truffet av andre personer i hele tatt. Jeg bare hadde en adresse i Moskva hvor jeg har sendt det her til å, penger til, og det er jo ikke noe uvanlig her i Sør-Varanger. For oss som bor her i hvert fall, at du driver med form for noe samarbeid over grenser, så er jo mange russere som vil ha penger i kontanter. Det er jo ikke noe uvanlig, men jeg skjønner at folk reagerer på at det er en som jobber i e-tjenesten, men jeg har gjort en tjeneste. Men jeg stort såpass mye på at den maren at vedkommende av alle burde vel vært den som har sagt til resten av e-tjenesten, ikke bruk Frode Berg til det her. Hvordan tror du denne saken har påvirket Kirkenes? Ja, det er det jeg skal prøve ut og finne ut av. Nei, jeg tror ikke, jeg har nok trua på at vi kommer styrka ut av det og har lært noe av det, for at det vært så kan det være behov for at man har en liten sånn, jeg kaller det litt sånn rengjøring her i, stor rengjøring her i kommunen også i forhold til folk samarbeid. Ikke at vi skal mistenkeliggjøre russere eller noe sånt for det. Så det var jeg jo fryktelig redd fra børjan av, for jeg så reaksjonen oppe i Sør-Vanger samfunnet her, som, hvor det gikk mot russiske myndigheter til byen. Det var i samråd med min russiske advokat, og jeg snakket om det der, og det ble jo litt feil. Det skulle slå ned på dem i denne omgangen. Jeg kan si mye negativt om russiske myndigheter, som ikke i denne sammenhengen. Det var en NRK. I hvor stor grad føler du at du Moss var lokalbefolkningen? Hva sa du? I hvor stor grad føler du at Moss var lokalbefolkningen? Kan vi bare gjenta spørsmålet? I hvor stor grad føler du at du skylder lokalbefolkningen å svare på spørsmål, da? Det er bare min interesse. Jeg kjenner jo folket her, og de fleste kjenner meg, og det har vært en del reaksjoner, så det synes jeg at de skal få i forklaring. Om de er fornøyde med forklaringen min, det trenger de ikke å nødvendigvis å være enige med meg. Jeg vet i hvert fall at jeg vil bli godt tatt imot, og jeg har fått mye spørsmål fra enkle medier. Jeg er jo redd for å komme hjem, men alldeles ikke. Det ikke noe problem med det. Du har jo registrert at en enkelt har vært litt kritiske uten å ha snakket med deg, og du synes kanskje det er... Ja, det sa jeg litt innledningsvis. En del som profilerte personer her i Sør-Anger som kanskje står meg litt nær, som var litt rask i fjor til å gå ut i media og si at jeg har gjort dårlige valg og skadet folk til folksamarbeid og gjerne henger det på mine skuldre. Jeg er sterk nok til å klare å bære det med meg, men vi må heller se litt på en norsk militær e-tjenestes tilstedeværelse i området her og hva de egentlig holder på med. Det var det TV2. Neste. Ja, jeg vet ikke hvor du... I Finnmark. Ja. I Finnmark. Ja. Men vil ting bli som før igjen? Ja. Ja. Det ser ingen ut til at det skal bli noen endring her, men får vi prøve å vri det til det bedre. Jeg tror ikke det virker nå på det samarbeid man allerede har til, på russisk side her lokalt. Det var i Finnmark. Ja, Stian Hansen. Du har jo nevnt menighetsrådet og kirkene på broen. Du hadde vel også verv i styret i Røde Kors, og sendt som vårparten 2016, altså året etter at du begynte med de oppdragene. Har jobbet du med Russland for Røde Kors i den overlappingsperioden? Nei, ikke 2016, nei. Jeg har avsluttet mitt arbeid der 2015, ikke på grunn av det her, men... Det var et prosjekt jeg holdt på med å jobbe sammen med Murmansk Røde Kors i 5 år. Superkjøkken? Blant annet, ja.
och drev jobba med kapacitetsbygging och så vidare I Russlands Röda Kors och så då var det inte bort I Russland I Röda Kors sammanhang I den perioden. Nej nej. Nej. Nej, det var. Det var NRK igen. Hvordan mener du at du har blitt dolka I ryggen av medietjenesten? Dolka I ryggen misbrukt. Rett og slett misbrukt. På hvilken måte? Forledet til å dra som ok, kurier, men når jeg etterhvert ser hva de har brukt meg, hva hele saken går ut på. Og det jo ikke noe hemmelighet at vi beveger oss I Nordflottens atomubåter og verftene I Severodvinsk og Arkhangelsk-fylket. Det burde de I E-tjenesten ha forstått at med min bakgrunn og det jeg ellers står for, burde ikke ha forledet meg inn I det der. Det vel ikke tvil om at når vi ser konsekvensen at du egentlig ble dømt til 14 års fengsel, så har jeg da sendt han ut på et oppdrag som han overhovedet ikke ante noe om I forkant. Jeg jo delaktig et skarpt oppdrag for E-tjenesten, rett og slett spionasje, selv om det ikke lo I mitt at jeg hadde kontakt med noen andre eller skulle innhente noen opplysninger, selv om det, jeg kan ikke få si så mye om detaljer der enda, men inni oppdraget, eller det kuriertjenesten, så lå det også en måte, hva skal jeg si, momenter som gjorde at det skulle komme informasjon tilbake, som jeg ikke var klar over. Jeg gikk inn, Mark. Ja, du har jo endelig kommet hjem, men hvordan har du det akkurat nå? Ja, det fint. Litt hektisk. Det har vært en hektisk uke I Oslo med media også, og store media, og har jo fått god trening og god hjelp, men der har det gått. Det skal bli godt. Jeg har 3 uker, så det jul, og skal slappe av. Og før det mer media og ting som venter, har sagt meg frivillig til en debrief med E-tjenesten, og det skal jeg ta på nyåret. Jeg har planlagt noe for jul, men jeg kjenner det at jeg har behov for å være her, og slappe av litt I hjemlig miljø. Ja, bare til det så kan jeg kommentere at I og med at Frode har blitt kastet ufrivillig inn I denne medieorkanen som har vært de siste par vekene der han har vært I sentrum så ønsker jo han nå å komme tilbake til hverdagen så fort som mulig og kunne leve et normalt liv I Kirkenes sammen med familien og det han driver med her sånn at altså uten å ha journalister hengende på slep sånn at grunnen til den pressekonferansen også var at vi skal gjøre så fort prøve å gjøre så fort ferdig som mulig med media sånn at alle de spørsmålene dere sitter inne med så kom gjerne med deg nå og ikke sånn at vi kan få tone ned denne saken her han kan få gå en fredelig jul I møte. Ok, det var NRK, nei det var kanskje I Finnmark først. Si litt om hvordan det har vært å feire 2 juler I fengsel. Det har vært tøft, men det har vært data som har vært nødt til å fortrenge både jul og andre ting, konfirmasjon, barnebarn, 17. mai, og det har jeg hele tiden surret, men det har merkelig nok så klart jeg fortrenger det, men det, spesielt julaften har vært tøft, det har det, men jeg klarte ikke å vende meg til å feire russisk jul, selv har jeg vært med på det tidligere, men de sonet sammen, det jo tomannsceller, og dem jo feiret russisk jul da, på en måte, selv om det ikke var noe mye markert I fengselet. Du har fått støtte fra menigheten, og du har også hatt besøk fra Olav Øygaard. Biskopen, hvordan var det? Det var sterkt for at biskopen tok turen til Moskva bare for det, og I tillegg så har jeg hatt besøk av Line Kvalvåg, som sjømannsprest, ved 2 anledninger. Og så fått en hyggelig e-postmelding fra menighetsrådet på nyåret I fjor, som en støtteerklæring og gode ord på veien som jeg ofte har tatt frem og lest på underveis.
vært utrolig godt. Har det berget deg på noen måte at du har en kristen tro? Ja, ja, det har det også, men jeg må også skyte inn det min bakgrunn også med har jobbet i 26 år nært opp til offisere fra FSB grensetjeneste også, og levde i felt i Russland for å overleve i Lefortovo-fengselet. Så det mange faktorer som spiller inn her for å overleve også, men det ganske tøft for en russer kan tilpasse deg her, men du må ha en bakgrunn selv for å overleve inni der, ellers så ja, levetid på et år. Det ganske tøffe forhold. Psykisk. Det var NRK. Litt tilbake til start her, men hva tenkte du når du fikk, hvert vekk om å ta med minnevirke opp en krise? Etter hvert gikk en sånn SD-kort fra en fotoapparat, og ut fra de opplysningene der, til å begynne med så reflekterte jeg ikke noe over det, for det var noe som skulle andre veien, men det var da jeg begynte å bli ganske i tvil om hva det her er, og stilte spørsmål, hva det her går ut på i begynnelsen av 2017, og begynte å trekke meg fra det hele. Det kom et annet form for et press mot meg etter hvert. Du har jo jobbet i Forsvaret i ganske mange år, men visste du da at det her kunne være en risiko, at det var farlig? Jo, det er derfor jeg begynte å trekke meg tilbake, men så har du det presset, liksom, du, hele tiden fikk høre det her, liksom, ja, det her, du som kan Russland, være en god nordmann, og så lo det noe annet bak meg fra bakgrunnen jeg har også, å være tro mot systemet sitt. TV 2. Ja, i Oslo har du snakket litt om hvordan FSB har full kontroll her i Sør-Varanger og så videre. Kan du si litt mer om det, og tror du det er et bilde folk her i kommunen kjenner seg igjen i? Jeg kan ikke si så mye mer om det, at de har følger jo med på denne siden russisk etterretning også. Det er jo ikke noe legge skjul på, og det har de jo likt å fortelle og bevise overfor meg. Jeg har ikke vært i en situasjon at de har drevet å pumpe meg for noen opplysninger. Som jeg har sagt tidligere, har det virket mer som om det er en parademarsj for FSB kontra etterretning. Fortell hva de vet. Så vi holder på med her. Det var det Sør-Varanger avis. Ja, Yngve Grønvik. Hei, jeg klarer ikke helt å slippe tak i det der naive spørsmålet, fordi at det er en del, det er det ting som folk snakker om når de diskuterer, det er enten må du ha vært utrolig naiv i starten, eller så er det ikke troverdig det du forteller. Hva tenker du om det? Nei, ja, det må de bare mene, altså, det er, men utrolig naiv i starten, det er jeg ikke helt enig i, for slik vedkommende har presentert det for meg, som har vært en del av mitt naturlige arbeidsmiljø, som er stort så mye på. Og slik det ble fremstilt for meg, så hadde jeg ikke noe problem med å ta med en bunke med celler og legge sendt til en person i Moskva. Det hadde jeg ikke. Så det ble sagt direkte at det her var noe privat? Ja, en tjeneste for vedkommende, ja. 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 Man har jo en sånn oppfatning av at e-tjenesten er overalt, og man vet hva de holder på med, og tar man med seg penger, ja, men man vet det er e-tjenesten. Nei, e-tjenesten driver ikke med, kanskje ikke alle er klar, og e-tjenesten driver jo ikke bare med spionasje. De driver også med mye annet. Jeg har ikke lyst til å gå så mye mer inn på det, men det her ble fremstilt som om det her skulle være en annen form for hjelp. Ikke det som det, at det var et skarpt oppdrag. Ja, jeg har vel, men det er NRK i hvert fall. Hva har du å si til dem som mener at folk-til-folk-samarbeidet kanskje kunne blitt ødelagt på grunn av den eller skadet, som de har sagt? Nei, jeg har ikke noe spesielt å si til dem. Jeg er ikke helt enig at det helt at jeg skadet folk-til-folk-samarbeid. Nei, jeg har ikke... Det er risiko for at det kunne ha blitt det. Hva? Det er risiko for at det kunne ha blitt ødelagt da, med det. Jeg tror det er andre ting også som ligger inne i denne saken og ting som skjer som kanskje kunne ha ødelagt om det.
Folk-til-folk-samarbeid fortsetter parallelt med e-tjenester, sånn har det vært I 30 år her. Det jeg som ble arrestert denne gangen. Jeg skal ikke gå for langt, men jeg nok sikkert ikke den Jensen. Men hvor mange var det som visste at du jobbet for e-tjenesten, eller at du var I jorda? Nei, jeg liker ikke ordet jobbet, eller jeg gjorde dem en tjeneste. Hvor mange som visste? Ja. Nei, mitt arbeidsmiljø, der jeg jobbet ved Grensekommissariatet blant annet. Da I Finnmark representert ved deg da, først, og så deg etterpå. På Gardermoen så ble det sagt at russerne på en måte har fulgt med deg siden 1992, hva som ligger der? Ja, akkurat den kan misforstås litt, men jeg begynte å jobbe ved Grensekommissariatet I Kirkenes I 1990, og det har vært en naturlig del at de har fulgt med ansatte ved Grensekommissariatet I Kirkenes når vi drev og reist privatturer til Russland, eller helt tatt hva vi har holdt på med. I alle de årene, 60 årene, jeg jobbet ved Grensekommissariatet. Hver gang jeg reist på privattur til Murmansk eller til Russland, så ringte jeg til mine kolleger I Nikkel og informerte om når jeg reiser inn og ut og så videre. Så det ligger at jeg har vært følt med på mine reiser I Murmansk langt tilbake, det vet jeg jo. Jeg må si, eller si det på den måten, hadde jeg ikke følt med, eller hadde et rulleblad på meg der, så hadde jeg blitt fornærmet. Du ble aldri kontaktet av dem på de reisene? Nei. Så var jeg I Finnmark der. Du hadde en særlig kamerat, periode. Var det noen ble kjent med hva som skjedde med vedkommende? Delt særlig med fire forskjellige. Førsten bodde jeg sammen litt over et år, det har vært korte perioder med de andre på grunn av rettssak og dom og andre skulle til soning. I fengsel så jeg ikke noe til andre innsatte. Så vi var et sånt spesielt system der man blir ført rundt uten å komme I kontakt med andre. Det var fire forskjellige personer, og I Lefortovo-fengselet så sitter enten spioner eller andre som driver kriminelle handlinger for å gjøre seg rik. Det penger det handler om. Og alle de fire sona sammen har snakket om økonomi. Jeg forakter dem egentlig for det de har gjort, for jeg kjenner bakgrunnen hva de har gjort, men jeg har lært I hvert fall en ny ting her I fengselet, at det mennesker, eller ikke ny, men litt spesielt det mennesker det her også. Det her folk som skal ut og sone en 15-20 år. I en soningsanstalt I Russland. Du fikk ingen venner? Jo. Spesielt. Jo, tre stykker av dem. En har jeg faktisk allerede opprettet kontakten. Han har 17 år foran seg I russisk fengsel. Han slipper det ikke ut før han like gammel som meg. Hva har du gjort? Han har drevet skulle fra en annen plass I Russland inn til Moskva I 3 måneder for å tjene penger litt raskt. Så han drev et lite laboratorium som fremstilt metamfetamin. Jeg kan bare nevne en til siste mann. Jeg sonet sammen med en fra en muslimsk republikk. Han er dømt for drap. Ja. NRK I den første pressekonferansen på Gardermoen så sa du at FSB har full kontroll I Kirkenes. På hvilken måte har de full kontroll? Jeg svarte vel på I sted her også, men at det har jeg jo sett, som jeg sa, at FSBs kontraetterretning har jeg hatt en del møter med, og de har jo ikke stilt så bra mange spørsmål til meg. De har heller likt å fortelle det de vet om lokalsamfunnet, blant annet her I Sør-Ranger, hvordan e-tjenesten har operert, med hva jeg har holdt på med, og andre ting som e-tjenesten her I Finnmark har, eller her I Kirkenes har drevet med. Jeg bare vil skyte inn der også. Jeg ikke motstander at vi skal drive etterretningstjeneste mot Russland. For all det må vi bare fortsette med også, men det måten de har drevet det på her tydeligvis en del år. Ja, da var det I Finnmark. Ja, når fikk du første gang vite at det kunne bli en løslatelse? Det var forespillet snart jeg fikk en rettssak, og dommen var falt. Og først det var jo at det skulle skje 1-2 måneder etter dommen.
egentlig så hadde jeg første forhåpningen var jo å dra hjem allerede i sommer, juni. Jeg ble vel allerede forespillet allerede i fjor da. 2018 også. Jeg fikk jo beskjed tidlig om at de hadde ikke noe til hensikt å beholde meg her i Moskva lenger enn nødvendig. Jeg kjenner jo bakgrunnen i dag for at jeg har tatt litt lang tid nede i Litauen, eller få ha noen å utveksles med. Og, men endelig fikk jeg vite i september at det vil skje noe ganske raskt. Men det endelige var ikke før onsdagen før jeg ble løslatt, hvor min russiske advokat kom på besøk til meg i fengselet og sa at nå skjer det på fredag. Hvordan var ventetiden? Det har vært tøff. Det var faktisk mye verre den ventetiden fra i april enn hva det var den tiden jeg hadde suttet der før det. Da hadde jeg innstilt meg på at dette kunne ta tid. Så var jeg hele tiden liksom var oppoverturet for noe skulle skje snart, og så skjønte jeg at dette tok tid likevel, og så var det pause etter forskning, og så hadde vi jo en... Ja. Det var vel ikke flere spørsmål på min liste. Ja, NRK har et spørsmål. Hvor vanlig det at folk her i Kirkenes kjenner folk som folk i E-tjenesten, og er det sånn at alle her er spioner? Nei, nei, nei. Alle er spioner, men altså, de som har jobbet på E-tjenesten her på Høybokmoen har vært integrert i samfunnet her i ganske mange år. Tidligere så var det en stor avdeling her som drev med en annen type signaletterretning. Da var det en 200-300 personer her, men fra 1990-tallet og fremover nå ser du vanlige folk som har vært integrert i lokalsamfunnet, du ser dem overalt, så det har vært en naturlig del av hverdagen til alle. Hvordan påvirker det folk her i Kirkenes? Ingenting. Det er ikke... Som jeg sier, de har liksom E-tjenesten har gått side om side med alle som driver med samarbeid over landegrenser her. Det var NTB. Ja. Hva mener du E-tjenesten bør gjøre fremover for å unngå at noe sånn som dette skal skje igjen? Jeg vet jo det. Nå er, her har jeg jo vært intervjuet til det her såkalt EOS-utvalget, og vi har snakket ganske åpent, og de var ganske lydhør for hva jeg hadde å fortelle. De gjør også sine intervjuer av folk fra E-tjenesten og undersøkelser rundt omkring. Ja, min mening der er jo at det er fullstendig feil å bruke folk fra lokalmiljø her i hvert fall her i Sør-Varanger. Det er rett og slett en tabbe de har gjort. Det er jo bare et under at ikke kanskje noen har blitt arrestert tidligere. Kanskje, jeg vet ikke. Jeg kjenner ikke til. Vi har jo noen saker gående allerede, og det er jo flere som er i kommunen som har blitt erklært uønsket 5-10 år i Russland. Det er også en måte å straffe folk på. Så valgte de å arrestere Frode Berg. Men nå er du fri. Nå er jeg fri. Nå er jeg her. Er det flere spørsmål, eller skal vi avrunde? Ja, NTB. Har du fått noen signaler på om du kan noen gang få reise tilbake til Russland? Ja, det har jeg. Jeg spurte til FSB kontraetterretning og sa ja, så lenge du er fri, og det kan jeg gjøre så lenge jeg ikke har noe annet, gjort noe annet galt. Litt spøkefullt sa jo min etterforsker at jeg var hjertelig velkommen tilbake, så de kunne arrestere meg en gang til og utveksle meg med en annen. For de har jo mange sittende rundt omkring i Europa, dem også. Ganske mange. Men det er kanskje, dessverre har jo vært nedslagsfeltet mitt i Russland i snart 30 år, og jeg er litt lei meg for jeg ikke kommer til, kanskje jeg reiser tilbake dit, men det er nok, det er i hvert fall ikke det første plassen jeg reiser til, eller andre tidligere Sovjetrepublikker. Ok, det jeg har lyst til å si til slutt er at hvis vi kan betrakte nå at den store jakten på Frode Berg er over for en liten stund fremover nå, og at dere respekterer at han skal få litt fred og kunne bevege seg normalt. Og hvis noen, jeg tenker spesielt, ja det gjelder fortsatt alle da,
Så hvis noen har ønske om nye intervjuopplegg med Frode, så vil jeg at dere skal ta kontakt med meg. Jeg skulle gjerne hatt et kort der jeg glemte på hotellrommet, men dere kan notere telefonnummeret mitt som ikke har det. Og det 916-0. Å koordinere og organisere mediehenvendelsene til Frode. Så blir det altså en liten spasertur opp gjennom Kirkenesgatene nå. Om, du har, nå har du den første avtalen. Ja, bare med meningsrådet. Vi kan dra med. Ja, vi kan dra. La oss si at vi drar, drar klokka ett, for eksempel. Enten i samlet tropp eller hva vi gjør oppover i gaten her. Er det noen som skal være med? Ja, er det noen som har lyst til å bli med? Bare for det er klart. Ja. Også og da, til pikene på broen. Ja. Og da går turen først til menighetsrådet. Ja. De vet hvor kontoret. Ja. Hvis vi går i samlet tropp. Med lederen først, og så okay. De sitter han etterpå. Ja, som... Da får jeg ikke kjøre, skjønner jeg. Som... de, så jeg hører bør i menighetssamarbeid da. Eller avtale. Ok, da setter vi hver en strek her og takker for møtet.